Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Sims 4. Her holder de på å spille. Hva er det du spiller, Liberty? Du spiller Frenzy-greiene. Bli med og spille Party Frenzy. Du kan bli med, du og... Å nei, nå ga hun seg. Du skal ikke spille med mannen din, altså. Han kan jo spille med deg, han. Så kan dere spille to-player, eller et eller annet sånt. Jeg tror de har fri. Han har fri, og hun har fri. De skal på jobb om, han skal på jobb om 3 dager, hun skal på jobb om 2 dager. Så de har masse fri og slike ting. Du merker kanskje at det er en litt annen rekkefølge på videoene på kanalen i dag. Normalt så pleier jeg å ha Sims 4 først og så Himmelfabrikken, men i dag var det Himmelfabrikken og så Sims 4. Grunnen for det var bare det at jeg hadde et par ting jeg måtte gjøre, og det ble litt sånn rot i systemet mitt. Så det ble sånn som dette her. For saken er at jeg hadde egentlig spilt inn en del av Sims 4. Men så, imellom hver episode, så tar jeg en backup av savegamet, i tilfelle jeg er nødt til å gå bakover. Ikke sant, i tilfelle jeg oppdager noe feil eller noe. Nå krangler naboen, tror jeg. Ja, nå krangler det om et eller annet. Men uansett, så da var visst noe teknisk feil med opptaket på denne episoden som skulle ut i dag, så det får måtte gå tilbake og begynne å spille på ny og sånne ting, så det er litt sånn rot der. Men, vi er tilbake. Skal dere bare sitte her og glo? Dere må jo si noe til hverandre. Hun tenker fortsatt på bursdagsselskapet. Det var et bra bursdagsselskap. Det var et bra bursdagsselskap, selv om hun bare fikk bronse. Men vet du hva? Du kan gå og banke på her, du, for de krangler jo som... Hun og katt her inne. Bank hardt på døren. Nå har vi de. Nå har vi de, Kurtleif. Kom igjen, fortig. Go. Nå har vi de. Nå har vi de her. Nå har vi en unnskyldig for kjefta på de. Ja, nå roer de seg. De krangler så mye at det kom støv ut under døra, faktisk. Det var støvsky som kom ut under døra. Å, det er så bra spill. Ok. Åpne døren! Kommer det ingen ut? Verker ikke som det kommer noen ut. Ta et bad med bløtlegging. Det skal du få lov å gjøre. Så ta et bad med bløt... sitrusbad! Oi! Melk, honning, havrebad. Muskelavslappende bad, det hørtes veldig behagelig ut. Fikk velværeferdigheten. De nye ferdighetene Liberty har fått i velvære medfører at hun kan bruke bestemte yogastillinger, meditere og gi massasje. Åh, jeg har jo begynt med yoga nå. Ja, se her, jeg holder på med yoga, hun. Se det. Jeg fikk ikke helt med meg hva som skjedde her, jeg nå. Men, hvorfor smiler du? Kurtleif, hva sa du? Kurtleif! Hva gikk du nettopp og sa til hun? Du skulle kjefta, du! Du skulle være sur, hun, nå! Du skulle... Hva sa han? Det ser ut som de bare ble venner. Ja. Hun har fått på seg ansiktsmaske under, vet du. Se, nå er hun i meditasjon. Han i bad med om... Hun er skikkelig som meditasjonsstadie, hun, vet du. Men kanskje det er en bra ting? Jeg vet ikke hva som øker jeg når hun gjør det. Var det alt? Var det alt? Det var et kjedelig bad. Altså, hallo, hvis jeg skulle brukt 30 millioner på muskelavslappende bad, så hadde jeg nok lugget der litt lengre. Men, det er kanskje badet som er så effektivt. For vi har jo kjøpt et skikkelig bad, vet du. Vi har kjøpt et skikkelig bad. Ok, dere er ikke trøtte enda, men dere skal ikke på jobb helst, så vi kan egentlig bare ha det litt gøy i dag. Vet du hva? Vi stikker ut og spiller basketball. Kom igjen, Kurtleif, og Liberty. Vi skal ut... Hva skjer med at det er kameraet som trekker? Åh, sånn. Ok, Kurtleif. Tren på dribling, skyt, slam dunks, utfordring. Utfordre til basketballkonkurranse. Liberty. Ok. Nå skal vi ha basketballkonkurranse. Rett over midnatt. Men sånn er det. Bylivet. Når vi bor i byen. Gå ovenpå. What? Vent litt. Kan du gå imellom etasjene? Nice. Om det var noe besøker her. Det burde vi gjort. Vet du hva? Vi burde sitte oss litt rundt i byen her, egentlig. Vent litt. Hva er dette her? Hvorfor ikke jeg sitte ned her før? Det er jo bar her. Det er jo bar. Her må vi jo bare ta oss en tur. Nei, ok, greit. Hvorfor har ikke jeg sittet her før? Jeg trodde jeg gikk over absolutt alt som var her, eller gjorde jeg ikke det? Hvorfor står det en bil her?
Jeg er så distrahert, jeg får ikke med meg hva Liberty og Kurt Leif holder på med. Wow, dette er den beste bilen. Hadde jeg levd i denne verden her, så hadde jeg tatt den bilen. For den bilen var rå. Han var rett og slett råkul. Ok, hvor er dere hen? Kim vinner. Fulltreffer. Nice. Og så ler hun da. Ok, hun er energisk, så hun er i skikkelig godt humør. Treff nå, Kurt Leif. Nå må du treffe henne. Hun har nettopp ledd av deg. Nei! Og så sitter... Hva er dette her? Wow. Det er så random. Det er så tilfeldig, hele greiene. Ok, Kanskje du tar et bilde? Skal vi se. Det jeg pleier å gjøre, folkens, etter hvert opptak, er det at jeg tar en selfie eller tar et bilde og sånn. Vent, kom tilbake. Hvor er du på vei hen? Du skal ta et bilde. Så pleier jeg å bruke det som thumbnail på videoen, men nå er jo jeg litt langt vekke da, hallo. Vi må på... Hva skjedde nå? Han har sovnet. Shhh! Vi må gå og ta et bilde. Skal vi ikke ta bilde av... Nei. Vi må bort her først. Gå hit. Men du må jo våkne det. Det kan jeg vekke han. Ok, da skal vi vekke han først. Vekk. Sånn, og så kan vi ta bilde. Ta bilde. Nå får vi det perfekte bildet. Hvor er du hen? Der. Nice. Skal vi se, men du skulle jo ha sittet inn i kamera da. Der kanskje, skal vi se, ta bildet der. Haha, der har vi det, ok. Dette her blir thumbnailen på videoen, folkens, dette blir thumbnailen. Vi skal gjøre det cirka sånn, og sånn, klikk. Ok, nice. For det som er saken nå da, det er det at du får faktisk en eller annen form for ferdigheter for å drive og ta bilder, tror jeg. Ja, fotografi, så du kan se, her har jeg fått litt grann. Kurt Leif, han har ikke tatt så mange bilder. Men jeg tar noen bilder av og til jeg, for det fungerer veldig bra sånn. Oi, sånn, som thumbnails. Her kommer det en til sånne ting. Hva er det hette sånn igjen da? Jeg har glemt hva det hette. Er det det som er vaskebjørn? Er det det de kaller for vaskebjørn? Jeg er usikker. Sovner han? Veldig trøtte det der bjørnene her. Liberty! Vi må ta bilder! Dette er verdens beste bilde! Hva enn du holder på med? Du må komme her til meg en eneste gang! Hvor er du hen? Beste bildet dette her blir, skal vi se. Sånn, og ta bildet. Ok, skal vi se. Hvor er dere hen? Der. Begge sovner faktisk. Sånn, og så vil jeg jo prøve å ta ett litt lengre vekke, hvis du går litt lengre bak. Og så, sånn, og ta bildet. Jeg synes det er litt så morsomt dette her, at du faktisk kan ta bilder in-game. Det er jo bare helt fantastisk. Og nå var det ikke sånn, da skulle vi sånn, vi skulle sitte i dere settene. Skal vi se, jeg skal prøve å time litt bedre. Der har vi det. Ok, så må vi bare finne det igjen. Der. Og så, sånn. Ok, nå er jeg usikker på hva jeg bildet, så blir thumbnailen til dagens video, men det vet dere som ser videoen. Ok, men Kurt Leif, du kan jo ikke sove der da, hallo. Jeg tror bare du skal gå inn og legge deg. Der våkner han. Hå? Ok, vi stikker hjem. Du kan gå rett til sengs, du. Han sovner på benken igjen, han faktisk. Og du da, hvordan er det med deg? Du er jo energisk, så du er vel ikke så veldig trøtt. Jo, du er faktisk litt trøtt. Men du kan gå på do først, og så kan du ta og åpne den her, og så kan du spise fruktsalat. Ta en porsjon. Og etter du har gjort det, så kan du gå og sove. Så spinner vi opp tida. Haha! Nice. Dette har vært en bra dag så langt, vil jeg si. Det var godt med en fridag. Det var godt med en fridag, ikke sant, Liberty? Så da spiser du... Kanskje jeg skal trykke vekk den, sånn at du kan ta opp vasken før du går og legger seg. Det hadde vært veldig greit. Veldig sent nå, altså. Veldig sent nå.
Da sto forresten et tips under loadingen, at jeg burde bli vennlig med husverten, for du liksom, du vet aldri hva tid husverten kommer på besøk. Og det greit nok, men så tenker jeg, hvem det egentlig som eier her? Liksom, hvem det som eier leiligheten? Hvem det som husverten? Jeg håper ikke det naboen, for da kan vi kanskje være litt på dårlig fot med deg. Men det er noe så. Ok, sov, og så skruer jeg av lyden der jeg. Og der var dagen over. Der var dagen over. Eller nå begynner jo snart dagen, faktisk. Han ligger og ler i søvnet, han, faktisk. Jeg synes det er så mye... Det er så mye komisk i det spillet her. Masse sånne små detaljer som er så komisk. Ja, du må på do. Jeg vet du må på do. Så da springer du på do. Så enkelt er det. Er du bare i greit humør? Du skal vel være i bedre humør enn det. Du er litt sulten, så... Men tar og åpner her, og så må bare prøve å spise noe av det som... 1 time og 20 minutter, så da kan du ta en porsjon der. Men spiser du før du blir gammelt, tenker jeg. Det kan være en veldig lur ting å gjøre. Oi, det var vist blitt litt gammelt det. Stopp. Ikke spis det. Rydd opp. Jeg skal finne noe annet til deg. Åpne, og så... Skal vi se. Ja, du kan ta denne her. Ta en porsjon. Jeg vet ikke hvorfor, men det ble den. Var det bedre? Det ser friskere ut, hvertfall, gjør ikke det? Vegetarianer trygg ord, den der. Kvalitet dårlig. Ja. Ja, det går fint. Det går fint. Du overlever det. Hvor i all verden... Der var det jeg skulle. Jeg trykte på feil flere ganger her. Ok. Ukomfortabel, ja. Se her. Dårlig tilberedt mat, vet du hva? Jeg tror faktisk det er på tide om å rydde litt inn i kjøleskapet her, jeg. De kan kastes i søppelet. Hvordan kan jeg gjøre det egentlig? Bare plasserer jeg det i verden sånn? Kan jeg gjøre det selv? Kan jeg gjøre sånn? Ja, det kan jeg. Ah, jeg kan rydde kjøleskapet. Hva? Neida, jeg skal ta deg. Ja, ok. Det er greit. Vet du hva? Den var strålende i kvalitet den, så den trenger vi ikke ta. Den er dårlig, så den kan vi hive. Og den er normal. Ok, så... jeg vet ikke hva du vil, jeg, Kurt Leif. Du kan egentlig gjøre hva du vil. Gå ut med søppelet, du. Det er fint, det. Så kan jeg fylle opp i mer søppel, jeg. Sånn og sånn. Da fikk vi fjernet litt dårlig mat. Det er ikke verst. Hva skjer her uten nå, da? Men vet du hva? Jeg synes vi må ta oss en tur på denne baren, jeg. Hva er det der, da? Her er det jo noe. Men dette er et hjem. Dette er et hjem, ok. For når jeg zoomer inn i det, så forsvant møblerne. Det tyder på at det er et hjem. Men her kan jeg zoome inn. Nei, what? Vent litt. Om det er en leilighet inni der? Eller? Hvorfor er det et rom inni der? Hva er dette her? Ok, vet du hva? Vi er nødt til å besøke denne baren her med. Meget ukomfortabel. Skittende omgivelser. Ja, men... Tok du ikke søppel og sånn da? Du holder på å vaske, du. Ja, men det er bra. Det er godt du står på å vaske, Kurt Leif. Ingenting er bedre enn en rent bad. Er det kaos rundt deg, så er det kaos inni deg. Det er veldig, veldig bra visdomsord. Så det er viktig å ta alt kaoset. Du holder på å spille igjen, ja. God morgen, Liberty, forresten. Der er noe god mat i kjøleskapet, hvis du vil ha det. Du, Kurt Leif, du skal få på deg klær. Skal vi se, skift, antrekk. Du kan gi på deg litt normale klær. Og så skal vi faktisk en tur på denne baren, og så bare se litt. Se litt hva som er her. Eller skal jeg ta det i neste episode, kanskje? Jeg vet ikke, jeg tror bare jeg tar det i neste episode. For i tilfelle jeg finner noe spennende... Oi, sånn. Tilfelle jeg finner noe spennende der nå, så ender jeg bare opp med at... Prat med Kari, ok. I tilfelle jeg finner noe spennende der nå, ikke sant, så blir jeg sittende der i evigheter, så det er bedre at jeg... Vent litt. Er det noe galt med strømmen, eller hva? Hva er dette her? Ta en plakat? Hva plakat? Oi! Ta en plakat! Hva er det for en plakat? Kurt Leif river forsiktig ned en plakat og finner en parfum L'Esprit d'Escalier av Angsty, ok. En parfyme, faktisk. Hva kan du gjøre med den, da?
Ingenting. Og det er en plakat, ja. Jeg trodde det var parfyme, men det er jo en plakat. Wow. Den vil jeg henge opp på veggen her. Skal jeg henge den opp der. Der skal den henge. Jeg har andre ting også. Jeg har et bittelite bilde her. Hva er det for et bilde da? Har jeg tatt det bildet? Jeg lurer på om jeg har tatt det bildet. Jeg vet ikke hvor jeg har fått det fra. Hvorfor kan jeg ikke snu kamera mens jeg... Skal vi se. Vent litt. Jeg må se hvor er veggene her. Ok. Siden det er bildet med mat, så må vi henge det opp her en eller plass. Sånn. Tror du det er jeg som tok det bildet der, faktisk? Jeg visste ikke at du kunne rame det inn, men det er jo litt stilig. Eller har jeg rame det inn, eller er det bare stifter? Nei, det er rame inn, tror jeg. Hva er dette her da? Vanlig oppgraderingsdel. Ok. Og så har vi kjærlighet og sandwicher. Ok. Men ja, vet du hva? Jeg tror bare jeg skal avslutte her, folkens. Og så kan vi kjøre på med en ny episode i morgen. Det blir altså to episoder til nå. Lørdag og søndag. Og så må du trykke like hvis det skal bli mer ifra Sims 4. Her er det en som er skikkelig sint. Jeg vet ikke hvorfor hun er så sint. Jeg ble glad igjen. Nei, nå er hun sint igjen. Beste måten å gå på. Wow. Men ja, du må trykke like. Veldig viktig hvis det skal bli mer Sims 4. For faktisk, sånn som det ser ut akkurat nå, så det kan være det bare blir en uke til med Sims 4, så jeg er ferdig med det. For interessen er ikke like stor ennå, ser jeg. Så hvis dere er fortsatt interessert i den serien, så må dere trykke like. For da får jeg liksom litt sånn oversikt. Så yes, ikke glem å abonner. Vi ses. Ta.